Ja, så hvis det er en ting du kan ta ifra denne videoen, så er det bare å for landet ditt, eller for hele Skandinavia, bare ta og snakk norsk, snakk svensk, ta og snakk dansk, ta og, ja, hvis du er en islander, ta og snakk dansk til norsken, svensken og, ja, dansken da. Det er et par land vi har her, og de er alle fine, og det er litt av en kultur vi har, og vi har litt av mange dialekter, så prøv å holde på språket. I går da satt jeg og Julian på... Ja, Julian, han er faktisk den personen jeg tar og overnatter oss nå da. Vi satt jo på rommene, så da tok vi bare og tenkte på hva video vi kan ta og lage på Malts Media, altså selskapet mitt sin Instagram, og den her YouTube-kanalen poppet opp. På Malts Media sin Instagram så kan vi ha en... Et ukentlig show som heter Mitt Tørste Valg. Der hvor jeg bare går og prøver en tilfeldig, eller ny, eller en drikke som nettopp kommer ut, sånn folk lurer på hvordan den smaker. Så hvis du har lyst til å prøve den her, eller har hørt at noen andre liker det, bare gå og prøve den. Jeg skal ikke stoppe den. Så med det så kan jeg ta og si takk som så på Malts Media sitt nye show. Og så da fant jeg også på en ukentlig quote, eller hvorfor folk, eller hvorfor alle bedrifter egentlig burde ha video og lage content. YouTube, Instagram, Spotify, Facebook, eller you name it, sosiale medier, så burde de gjøre det. Og hvis de ikke gjør det i løpet av 10 år, da vil jeg ta og tippe at det er stor sjanse for at de kan gå konkurs. Ok, for det første, det er god reklame. For det andre, så kan du med media, hvis du tar og lager det jevnlig og ja, en god mengde av det da, hvertfall minimum en gang i uka, så, eller ja, en gang i uka, et par ganger i uka, til og med daglig, mange ganger om dagen, så får, hvertfall med Instastory, så får kunden, eller den potensielle kunden, kjenne deg som en person. Jeg var jo nylig på ferie i Göteborg da. Det var på en restaurant, og det var et par danske folk, en dansk håndballgjeng, som skulle ta og bestille pizza der. Han svenske pizzaschappemannen, han var jo en utlender, så det her kan kanskje ha litt å spille på det med. Sånn. Etter det jeg hørte, så var han god i svensk. Men sånn, det som stod ut for meg er at de tok og snakket engelsk sammen. Etter en danske jente hadde tatt og snakket engelsk med hans svenske fyren da, så sa jeg på norsk, eller på den sikkert vanskelige dialekten min å forstå da, for hvem dansk å forstå, så spurte jeg en dansk jente da. Forstår du det han svenske sier da? Da sa hun, ja, men sånn det, jeg synes det var litt vanskelig. Jeg synes det er litt vanskelig å forstå svensk. Og jeg sa jo bare, ok. Det, ja. Men sånn, prøv nå å ta og ikke snakke engelsk. Bare hvis noe, bruk litt lengre tid på å ta og få svensken og den danske da til å skjønne, ja, den bare bruk litt lengre tid om det med, om det å forklare hva det ordet betyr, eller hey, kan du ta og si det på nytt, kan du ta og si det litt saktere, så bare gjør det i stedet for å ta og snakk engelsk av alle ting sine. Vi er i Skandinavia, og om det er at, sånn, at vi må ta og snakke med de islandske folkene, sånn sånn jeg kan ta og si er temmelig vanskelig å forstå. Så prøv å snakke et skandinavisk språk. Du må ta og
bytte på dansken din, eller svensken din, eller norsken din, eller ja, de islandske snakker jo dansk til oss da, men sånn, hvis du må ta og skifte på en av de skandinaviske språkene for at en annen, for at en annen skandinavisk skal ta og skjønne det, så er det bare å ta og skifte på den skandinaviske, da er det bare å skifte litt på språket ditt. Prøv, hvis du snakker dansk, prøv å ta si ordene med litt mer konkrete ord, bokstaver. Og hvis du er en svensk, prøv å forklare hva det og det ordet betyr til dansken eller norsken. Jeg skulle ta og bestille litt mat på en sånn her en sånn fornøyelsepark der vi var på. Og da spurte jeg, ja, hva kan du anbefale? Og da sa hun, anbefale, hva betyr det? Og da begynte jeg å forklare hva anbefale betydde. Og da fant jeg ut at på engelsk, nei, på norsk, på svensk så er anbefale rekommendera. Det er vel et spørsmål på hva svensk dialekt du har da. Etter det, uten at vi snakket engelsk, så lærte jeg meg mer svensk, og jeg lærte bort norsk til dem. Og hvis man må ta og snakke to, og faktisk gå litt fram og tilbake, da er det de tingene vi lærer. Sånn, hvis jeg hadde bare sagt recommend på engelsk til dem, what is recommend in Swedish? Da hadde jo, det hadde gått alt for lett, det hadde tatt under 5 sekunder. Og da hadde den kunnskapen den, sånn, jeg tok og lærte, den hadde ikke tatt å sitte med meg. Så er det mest sannsynlig tatt og glemt nå. Jeg var der for sånn en måned siden. Jeg hadde mest sannsynlig tatt og glemt hva anbefale er på svensk da. Sånn det er rekommendere. Og en annen grunn til at vi burde ta og beholde på det skandinaviske språket vårt, er på grunn av det er en del av identiteten vår. Jeg så på en video av en dansk som tok og snakket om at vi burde ta og, ja, det var NRK som tok og intervjuet en dansking, og hun sa jo at vi burde holde på språket vårt, eller språkene våre, på grunn av vi er sterkere. Vi er sterkere sammen sin akkurat nå. Så er vi, akkurat nå så er de skandinaviske språkene temmelig små i forhold til engelsken og de andre språkene som er store da. Men sånn, sterkt sammen, hvis vi står sammen alle i Skandinavia, da er vi et mye sterkere språk. Har en mye sterkere kultur, og da, det er jo identiteten vår, hvis vi plutselig skal begynne å ta og snakke engelsk med nabofolkene våre, det er noe som tar og slår ned på identiteten vår, sakte men sikkert. Ja, så hvis det er en ting du kan ta ifra denne videoen, så er det bare å for landet ditt, eller for hele Skandinavia, bare ta og snakk norsk, snakk svensk, ta og snakk dansk, ta og, ja, hvis du er en islender, ta og snakk dansk til norsken, svensken og, ja, dansken da. Det er et par land vi har her, og de er alle fine, og det er litt av en kultur vi har, og vi har litt av mange dialekter, så prøv å holde på språket.